Debutantboka Hør Hera, som lager humor av tabuer om nordmenn og innvandrere, har fått gode anmeldelser. Og nå kan den bli film. Flere filmselskap forhandler om rettighetene. I tillegg er boken solgt til utlandet. Gulreis Sharif er vant til å være familiefar og samfunnsfaglærer. Men nå er han i ferd med å bli forfatterstjerne. Jeg oppdateres jevnlig av mine agenter. Har fått agenter til og med. Det skjer ikke hver dag. Så er det bare kjendis. Jævla klein. Begge ungene mine har lest boka. Suverent. Helt supert. Selv er han forsiktig når han beskriver egen suksess. Cappelen Damm kliner mer til. Dette er jo en debutant, så hva er sjansen for at du virkelig får den type gjennomslag med den første boka di, og at du slår an også så bredt og med utenlandssalg? Det er uvanlig alt sammen. Der er den. Hovedpersonen Mahmoud i boka er en frisk tenåring som tuller med alle fordommer brune og hvite nordmenn har mot hverandre, uten filter. Nå kan boka bli film. Jeg ble glad. Men det var ikke langt unna at dette ikke ble noe av. For det var like før Gulreis Sharif droppet forfatterdrømmen på grunn av hudfargen. Det går kanskje ikke. Ja. Fordi? Brun farge. Minoritet. Liksom. Ja. Det er egentlig en ekkel følelse. Ikke sant? Forfatteren følte han burde sett ut som Jo Nesbø eller Unni Lindell. Da har jeg skrevet boka i ren frustrasjon. Da, vet du. Og nå går det jo bare veldig bra, faktisk. Så, nei, jeg... Cappelen Damm har jo tatt godt vare på meg, da. Jeg er veldig, veldig glad for det. Og nå er forfatteren så langt inn i varmen det går an å komme. For på forlaget blir han møtt av flere av toppsjefene når han skal planlegge fremtiden. Det er for at du ikke skal si så mye. Bare litt. Verdens hyggeligste torpedo.